Jeg dør. Jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør. Tissa på gata etter fest. Jeg har aldri crushet på venninna sin bror. Og jeg har aldri grini på do. Hvor Martha? Jenta mi, ikke gråt. God morgen, YouTube. I dag så skal dere få være med på en vlog. En god gammeldags a day in my life. Jeg tror det kommer til å bli en innholdsrik og morsom dag. Nå er klokka 08.25. Sto opp klokken 7. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg våkna klokken 7. Sto opp kvart over. Er det bussen vår? Nei, vi skal andre veien. Ok, bra. Sto opp sånn kvart over 7. Spiste frokost. Er nå på vei til dansetrening. Det er første gang Lars ikke løper til det, buss eller trikk. Det er det faktisk, men du hørte jo hos Tess, jeg var sånn, er det jeg får buss? Jeg er så vant til å løpe. Så nå skal Silje og jeg danse litt grann. Altså, jeg dør. Jeg dør, jeg dør, jeg dør. Jeg har blitt verified på TikTok. Det er helt sjukt. Jeg orker ikke. Etter 2,5 år med posting av videoer, så å si hver dag. Det er så sjukt. Ok, nå har jeg liksom fått kommet meg litt etter sjokket. Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det i det hele tatt. Kanskje du nå tenker sånn, men hvorfor er det så big deal å bli verified? Greia er at det er jo på en måte ikke noe big deal. Det kommer liksom ikke til å endre noe sånn for TikTok-karrieren min, liksom. Men det er liksom en bekreftelse på at TikTok som plattform setter liksom pris på det jeg gjør. Og synes liksom at jeg liksom er flink eller liksom verdig å bli liksom verified. Fordi før i tiden så var liksom det verified-merket basically bare for at folk skulle vite at dette er den autentiske brukeren. For eksempel om noen hadde laget en fake Adidas-bruker og postet shit under deres navn, så er det sånn, oi. Så derfor kom de med dette verified-greiene. Så man skulle vite at det var det ekte merkevare man liksom så på innholdet til. Men nå, sånn for content creators, så har det liksom blitt som et symbol for at man liksom har klart det litt. Det er utrolig hyggelig. Ok, jeg føler hele denne vloggen her bare er meg som er ute og går tur. Men nå er vi fremme på H3 Arena på Fornebu, klar for parkettprøve på Skvanse. Det er sånn et kvarter eller noe til vi skal på parketten, så jeg skal nok bare rett inn på kostymeavdelingen, for jeg har ikke fått kostyme enda. Så her er inngangsdøra, her er den kodebrikken, og koden her for å komme inn er... Nå er vi backstage. Hvem er det som har prøver? Det er Jorgino Santino. Jorgino Santino har sine parkettprøver nå. Så nå må du bare prøve oss fra. Men de har også veldig sånne konsert. Det er riktig. Det er så sveikt og... Hatt spenning som kappel. Ja. Fått vei vår paraply, som matcher... klærne våre.
Og Katrine skal ha på seg finalekjolen hun brukte i 2006. Uff, it's raining, man! Yeah! Da vet du et par gjennomkjøringer. Det har gått bra. Nå skal Katrine inn på kostymen og bytte kjole, for jeg er litt usikker på hvilken kjole hun skal ha på seg. Nå ser dere sikkert den her etter skuddanse har vært. Jeg kan legge ut et bilde her av hva det ble, men jeg håper at det blir den hvite. Med rosa nederst. Jeg synes det var finest. Følte den var mest som artist. Og så hadde den. Så jeg håper på den, så får vi se hva det blir. Alright, jeg har kommet meg hjem igjen fra parkettprøve. Jeg er skikkelig trøtt. Og nå har jeg 1 time og 1 kvarter til vi skal reise videre på et event. Jeg tror det blir ganske sent i kveld. Og derfor tenker jeg, ettersom jeg allerede er trøtt, at jeg skal ta meg litt av napp før vi turer går på event. Natta. Det var for kort. Ja, ja. Jeg fikk tatt meg en liten napp. Nå er det 1 halvtime til vi skal dra. Så jeg skal fortsette meg å dusje, fikse meg, finne ut hva verden jeg skal ha på meg, og så turer går jeg. Joho, der er vi plutselig på tur. Hallo. Veldig fortet. Ok, let's go. Vi skal på event nå sammen, altså for med Google. Nå er vi, er dette Akershus festning? Ja. Så vi er typ Akershus festning. Og så tror vi at vi skal inn i den låven her. Så dette er jo sikkert den mobilen de nå skal lansere. Så nå tror jeg de skal ha noe, altså visning, presentasjon av den, og så blir det noe konsert. Så jeg har fått med at det er noe mat, det er selvfølgelig derfor jeg er her. Så vi koser oss resten av kvelden. You pull me closer, but don't waste your time. Don't have any time for Hvor er Marte? Jenta mi, ikke gråt!